Hei sann! Velkommen til Videos & Flyfishing! I dag skal vi ta for oss denne saken her. Dette en Take linekurv. Den har jeg akkurat kjøpt og fått testet den litt på en tur ut i sjøen. Umiddelbart så vil jeg si at jeg har en tilbakemelding på hva som jeg synes bra med denne her, og hva som kanskje kunne vært litt bedre. Vel, først. Det som veldig bra, det at den fleksibel. Se her, du kan bøye den sammen. Pakk den opp i sekken din. Det kjempebra. Det veldig lett. Det også veldig bra. Det som ikke har vært bra akkurat sånn, det at når jeg da pakket den i sekken min, og det var veldig kaldt, så tok det litt lang tid før han fikk tilbake formen sin, på grunn av kulla. Vel, altså det ikke så mange som driver og flyr og fisker midtvinters når det iskaldt, så vel. Det kan jo være. Jeg hører med til en av de gale. En annen ting som bra, at det følger med et fleksibelt belte på den her. Se her. Så det gjør at den lettere kan flyttes opp og ned på kroppen. En annen ting som bra, det at den tett i bånd. Som gjør at når jeg fisker, så liker jeg også og ha litt vann og sånn oppe i bøtta for at snøret skal gli lettere ut. Og du sparer også snøret ditt veldig mye mer når du bruker en linekurv. Nå skal jeg ikke fortelle om hvor jeg har kjøpt den og hvor mye den koster og sånn, for da blir jo dette her oppfattet som en ren reklame. Egentlig så dette her et formidling av tips og en opplevelse jeg har hatt. Som jeg kan videreforbinde til andre, så får administratoren velge om dette her reklame eller ikke. Og sletten, så det vel. Det var egentlig Take linekurv. Hvor holdbar han i forhold til squeezingen og god den gummin her er. Det virker veldig bra. Nå får vi se. Jeg tror dette et dansk fabrikat, hvis ikke jeg tar helt feil. Jeg har sett veldig mange linekurver uten markedet, men dette her en av de aller bedre. Den kunne også vært litt større, synes jeg. Når jeg fisket med mye utstyr på meg, så kan denne virke litt liten. Det var veldig mye snøre som havnet på utsida når jeg fisket. Nå bruker jeg vanligvis den årevisbøtta, og det kommer jeg nok til å gjøre fremover også. Men denne her kommer til å være med meg på ferskvannsturer, spesielt da. I sjøen så tror jeg nok vanligvis, muligens jeg kommer til å bruke overvisbøtta. Mange klager på at de knakker fingrene bort i kanten her når de stripper snøret. Det problemet har jo ikke jeg hatt. Jeg fisker kanskje på en litt annen måte. Vi får se. I hvert fall når det litt varmere i været, så holder den mye mer formen når du pakker den ut igjen av sekken etter å krølle den sammen. Som sagt, kunne vært litt større. Det positive er vekta. At den kan flekses sammen. Og det fleksible beltet. Så da får du se hva dere vil. Hvis noen som vil vite hvor denne her har kjøpt den, eller hvor mye jeg ga for den, så kan dere sende meg en PM på kanalen min. Så, that's it. Så, tips formidlet. Takk for meg, og da snakkes vi i neste video.